Hallo. Kanskje dette er Ellis Evans en del av fra rekordet mitt. Muligens. Jeg har tatt det nå, så det går bra. Jeg måtte bare si. We got you up in here. We're back to where we are. You're hurting me. Stop. Stop being so disgusting. Og så bare spille Gucci Gang-greier bak det. I will murder you. Not in your sleep, because that's too nice. I want to be sponge, be wide awake. A distress call. So shut your mouth. Shut your mouth. Shut your mouth. Plugging some holes in our emergency sea glide. So if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. Also, don't go home without us. Well, rest in peace. Papui. Here we go. Here we go. We're fucking getting somewhere, boys. Now we only need a fucking Seamoth somehow. But I might not do that yet. We shall get food. Vent da. Jeg skal bare sjekke. Jeg hater at det er sånn, noen ting høyre klikker du, og noen ting venstre klikker du på for å bruke og droppe. Ja, men du... For ofte hvis du bruker noe, så er det venstreklikk. Hvis du klikker på noe, så er det høyreklikk. Det er motsatt av det, sorry. Hvis du bruker noe, er det høyreklikk. Hvis du bare trykker på noe, så er det venstreklikk. Før var det E da, i stedet for venstreklikk. Jeg rebindet det til venstreklikk, basically instantly, men fortsatt. Spesielt. Fant ut av hva det var. Hvem er det? Det var jo noen som... Ja, men jeg fikk ikke opp som en notification. Jeg tror... Bare ble borte. Just went off. Ok, vi skal gjøre noe for å komme oss til Aurora uten å bli bare... ...fucka av... Jeg hørte at du sier just went off, men så bare nei. Eller hva er det sånn? Hæ? Distress call! This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't want us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to beat through the hull. Come get us already. Signal location uploaded to PDA. Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation. So is the thing that you should be in the Aurora before it explodes? Or after? Okay. You can't get in there before it explodes. Oh, okay. I have tried. Yep. Not this time, but before. Yeah. They might have changed it, but that would be kind of shit, because you could potentially be inside of the Aurora when it blows up, if that was the case. Habatatabala. Hedde, slutte han om tre ganger, og så endte han at han bare... Ikke hørte Discord, det er bare... Jeg trodde jeg spottet en jævla hvit pølse, så jeg ble full defensive running away mode. Ja, for det fikser Road Reaper Leviathan, sånn at de ikke bare går gjennom bakken lenger. For det var den mest cancered buggen i dette universet. Ja, men det var liksom sånn... Dere er bare chillet, og så er det bare fucking kommer det en pølse gjennom bakken og spiser deg. Det er jo fortsatt en boy som ligner på det, men han er ikke like farlig, liksom. Men han er jo fortsatt der, akkurat når jeg snakker med han. Thank you. Blir dere med på noe annet enn Subnautica, eller tenker dere fortsatt at dere... Jeg blir med, men... Kanskje ikke med en gang. Jeg må dra med en halvtime, så nei. Ja, men da blir jeg med etter Aksel, og han skal på trening. Jeg har trening. Wait. Shit, klokka er bare 7? Ja. No, it's actually 10. Altså... Jeg kommer til å dra på trening, så jeg kommer ikke tilbake, liksom. Fordi at treningen slutter, hva, 10? Hva er treningen din nå? Ah, Hema, jeg har sagt det før. Yeah, I know, but... Ja.
Am I stuck on an invisible fucking wall? En stille med Auroraen, jeg er støkk inn i Holodens nå, bare fordi at de bestemmer seg for å putte en usynlig vegg. Jeg aner ikke hvordan jeg kommer ut, og jeg kommer til å drukne den sikkert. Du skal kanskje save. Jeg save. It's okay. I am actually stuck. What is this stupid ass motherfucking shit? How did I get in here? Help. Oh, it's a nutty boy. What the fuck? Den bare var sånn at you're not getting out of here, bitch. Jeg gikk meg vill inn i Aurora. Jeg aner ikke hvordan jeg klarte meg. Jeg har aldri gjort det før. Jeg tror ikke jeg mistet en dritt, egentlig, fordi at jeg har... jeg dro uten noe, basically. Jeg mistet litt mat, I guess. And we shall go again, except not get stuck this time. Oh, it's my shadow. Hello, shadow. Integrating new PDA data. Another fucking Seaglide fragment. Seaglide. Seaglide. Ain't that fucking great? Hvor er skyggen? I stedet er F... Okay, it's a beacon. Thank God. Hva trodde du var her? Seaglide. Ja. Det der var slemt, ass. Det der så helt ut som en jævla Reaper. Fy faen, jeg håper det endret sponsen sånn at Reaper bare ikke er sånn... kommer med en gang før du har liksom Seamoth og sånt. Because that's the most horrifying shit I've experienced in my life. Swivel chair. Necessary. Er du på øya? Nei. Han er ikke rett for at det var der jeg fikk inn. Det eneste jeg aldri egentlig likte helt hvordan de gjorde sånn... glødetekstur til Auroraen. Jeg synes det ser litt sånn litt rar ut, men det ser jo nice ut, liksom, men... Ja. Skal ikke... Det bare sånn... I don't know. Er det vanlige batterier i Seagliden? I? Ja. Det power cells i Seamoth. Og i... den andre boyen jeg ikke husker han på. Cyclops. Nei. Cyclops, ja. Den er sånn 6 stykker, har den ikke. Hæ? Den er sånn 6 stykker, har den ikke. Ei. Jeg vet ikke, jeg føler at det liksom gir minst mening at hele forsiden av Auroraen sprang, men ikke baksiden av motoren her, liksom. Fordi at motoren og generatoren er mest sannsynlig på to forskjellige steder. Would make sense, I guess. Så her... Making an educated guess, vel? Åh. Education. Here we go, this looks more correct. Jeg vet ikke hvor jeg ble støkken, jeg. I need to find some tunnels. Kid for speedrunner. Åh, fuck de boys her. I don't got laser cutters. Let's hope I will be fine. Maybe I can seal up the radiation without the layer. Oh, it's not the big boy. It's the big boy. I've been looking for you. Det er store røret. Store skorotten. Åh, fuck off! Hva faen da? Jeg falt gjennom bakken. Back in. Ja, men det er sånn noen av de kantegreiene har textures, men ikke egentlig er greia. Jeg falt rett ut i vannet, så det går greit, liksom, men... Copper or inventory full. Oh, shit. Bye. Yes. Don't want titanium. Don't give me titanium.
There you go. Du sier det motsatte med en gang vi begynner å bygge Cyclops, ass. Jeg har fullt i min torsjon, så jeg har ikke egentlig lastet så jævlig mye. There's a battery, very nice. Speedboy to the surface. Musikken og ambiensen inni Aurora er jævlig bra, ass, fy faen. Oh, another fire extinguisher, great. Alle, hæ? Oh man, it's a fucking experience. Good or bad? You need the repairing tool and fire extinguisher if you still got that. Also, a laser cutter would definitely help. I, as the dumb fuck I am, didn't make one before coming here. Well, you know, it still hasn't blown up, so I have enough time. Oh shit, okay, well. Then you do indeed. Ja, hva faen da? Hva? A multi-trillion credit investment. Damn it. And it went right down the fucking trash. What are you talking about? No, I was just reading, I got a fragment which is called The Launch of the Aurora, essentially. And, oh. It was just talking about why they launched it. And it was like, to construct a new, like, space jump gate thing. Huh. I love space jump gate things. It was like hyperspace jump ports, essentially, if that makes sense. They called it a, what, a phase gate, but phase as in. Yeah. Yeah, you know I'm gonna do this again. Hab dab tat balder. There we go. Need gold, one gold and two silver. Sist så fant jeg det i en liten sånn ting som var lett å finne. Veldig nærme meg. Ikke si dette heller. Å faen. Oh shit. Jeg husker ikke hva koden er lenger. Terminal data. Oh, wait. No. Codes and clues. Note to self. Here, 1454. Jeg kunne den koden før utenomt. Så slipper jeg å... Oh shit, du har tydeligvis flamethrowers i Rust nå? I did not know. Jeg tror jeg brukte det faktisk, det var jævlig lett, altså. Jeg skal jo ikke påstå det, men... Nutrients. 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 Vending machine. You are all weak. You are all bleeders. Trash can. Very nice. Hey, nice. Seamoth fragments. Yeah, boy. Fluid analyzer. No, non-functional.
Image sends inventory full, I guess I should pick this up. That is an upgrade. T-Bull coral samples and coral tube samples, I can throw you away. Hello. Fuck off, you danger boy. Danger no. Is this one of the cutter boys? Sea glide fragment! Yes, it is. Sample Seaglide analyzer. Oh. Kan jeg få lov til å stå, eller? Skal jeg bare svømme bak den også? Rest in peace, last fire extinguisher. To swim with the bleedies. Fucking ring around the rosy ass bullshit. Ah, fuck off. Fuck out. How do I remove? Shimmy. Let's just check this pole, see that it's good. Everything is good in the hood with this one. Det var ikke langt. Åh, det er solformelkelse, ja. Wow. Ja, det skjedde. Det er veldig sånn kort, men det var ganske kult. Hmm. Det er jo ganske legit også da, solformelkelse er sånn 2 minutter fra. Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%. Data indicates that swimming was your favorite activity. Oh really? Swimming was my favorite activity? How, what a crazy statistical... shit. Genius. Så her liksom, de kunne gitt å gjøre disse teksturene litt høyere vest når man ser pikselene. Is this last one? No, I hear you. And last one. Respawn! Extinction event avoided. Var det en legit guy som kunne skjedd? Hva da? I don't know, jeg fikk et achievement som heter Extinction event evaded. Jeg visste ikke at man kunne... om det er et ekte event, eller om det bare er en meme event, men ja. At det er basically et event som aldri skjer, men de bare sier det. Fuck off! Jeg trodde det var liksom en alternativ utgang i det stedet her, kanskje jeg skulle være. Sånn her, liksom. Hvis nå. Fire extinguisher! God, Missy, it's a new one. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Repair tool? How is it that when you need something, you always find everything but
that. It's just a mental attitude, bro. You gotta be positive. Oh shit, Cyclops engine. Damn, I used to get alive. Here we fucking go. We got ourselves a Cyclops engine fragment. Ja, men da så. Hva det jeg gjør? Er øynene der hvor det er skyer? I, der hvor det er sånn veldig unaturlig skyer. Ok, I'll wait until day before I can see it. I suppose... Hva? I suppose... Nei, hva er det du sa du ikke sa før det? I'll wait until day. Ah, ja. Probably a good idea. Bare fordi det er veldig cancer om du bommer den, så kommer du basically til å komme deg ut i Reaper territory, hvor det er instakill. Hmm. Ja, men du skal ganske langt ut, for det jeg hadde tvilt veldig på at du hadde mistet det så hardt, men fortsatt. You never know. If you don't go. You never know. Here we go, free loot boxes. Wow, is this fucking Overwatch, man? Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours. Wow. Jeg tror ikke det er noe mer steder å explore nå i Auroraen. Jeg føler liksom at de gjør veldig lite med Auroraen i spillet. De kunne gjort veldig mye mer for det, men... jeg vet ikke, det kan jeg bare ikke vite om alt sammen. Det kan være senere sånn, sånn der... Aurora, second entrance unlocked. I en litt mindre obvious måte, men ja. You know what I mean. On that topic... There's some shit here I've never seen before that looks kind of suspicious. Bitch, I will fuck you up. Come closer. Kiran, I will not follow into water. See, now this right here looks mighty suspicious. Jeg tror kanskje det... Oh my god, dette her må jo være noe mer. Jeg trenger sikkert Propulsion Cannon eller noe shit før. Åh, de hadde et nytt sted, eller i hvert fall aldri, det hadde jeg aldri vært før. I'm very hype. I now require a Seamoth. And... a Propulsion Cannon. Seamoth, I got... the... plans for, so we're good. Jontan, vet du om du har mobile vehicle bay hele greia, liksom? Hæ? Vet du om du har funnet alle fragmenter til mobile vehicle bay? I have not. Shit. This moon makes no sense. It's a very low orbit moon. Oh, it's gonna crash into the planet in a couple of years. Probably. Actually, no, the fucking gun will just annihilate it somehow. True. Just keep shooting. Silver ore. Lead ore, exactly what I fucking need. Hello. Moonpool. Hi.
En ting som veldig deilig i det spillet her, å ha macros, sånn at du kan bare grrr, med en gang du kommer til en sånn sandstone-greie. Fordi at det er veldig kanskje å bruke durability på våpenene dine bare for å fjerne med ett hit, og selv da er den tregere. Ah, fy faen, du følte meg. Ja, jeg vet ikke hvilken er lifepod 3 igjen. Crew reported their sea glide damaged. Yeah, that one. Titania, biggest meme in this whole game. Det virker ikke bare litt grann ut som om de vil at vi skal ha proportion cannon. Den er bare sånn overalt. Fucking sea glide fragment. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Integrating new PDA data. Hvor blir det? Oh, there it is. Hvor dag? Let's see here. I'll go to the surface. Oh, that's a reaper, isn't it? Is it a very big snake? It's not very big. It's quite big. It's bigger than a stalker. It's quite a lot bigger than a stalker, though. I guess it's not then. I don't know. Is it just very thick? It kind of looks like an armadillo. Like, it's scaly. Then so it might be one of those. Is it very wobbly? Yeah. Well, then it's probably not a reaper. Does it have four very big prongs on the front of it? Yeah. Yes. Okay, well, then it probably is a reaper. I don't know. Your descriptions are making many sense. Thank you. Hvor langt sånn cirka er det til øynene igjen? Det er 1000 et eller annet. I don't know what to play. Hvis de ikke rakser snart, så kan vi spille Overwatch. Hva sa du for noe, Ida? Jeg sa noe, hvis de ikke rakser snart, så kan vi spille Overwatch. Sure. I'm down. Kan stikke fra... Kanskje Joakim våkner også? Først sånn, han bare var sånn, jeg jo ikke man fikk med seg at vi skulle spille Subnautica, så var han sånn, nope! Jeg kan si ifra på Facebook, hvis du ikke. Sure. Jeg har aldri brukt den her før. Hva da, hjernen din? Yes! What the fuck? This shit's so cool! Vi har gravity gun, jo. Men dere, til den der greia som Jonta skal ha... Nei, Jonta skal ha... Fredrik skal ha... det var jævlig fest faktisk om vi gjorde det med bowling. Sånn først. Så møte tidlig, ha bowling, og så stikke opp med toget til Fredrik, alle sammen. Så vet vi i hvert fall Fredrik, som ikke har vært her før, hvor vi skal. Jeg har ikke vært her, men ja. Ikke sant? Nei, altså, jeg bare tenkte å ha burde få lov til å stemme, men det finnes ikke bolg, det blir en greie. Troggermeister Yuki. Ja, men det vet du, du vet hvordan han sa det, ikke sant? Nei. I går så ditchet han ville spille over, som jeg var bare, nei, over så kjedelig. Ja. I will come very soon.
Jeg har det for å game med en propulsion cannon. Jontan, skaff deg den så fort som mulig. What? Propulsion cannon er en av de mest kekke tingene jeg har hatt i hele mitt liv. Er det ikke bare å plukke opp din gasser nå? Jo, men du kan, du kan bare plukke opp en fisk eller sånn 20 mil unna og bare... Over. Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS. You offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. Oh, it's Sunbeam. I'll try them again tomorrow. Damn Charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long range stands pick up in the meantime. Tror jeg bare fortsetter å eksplore litt, ja. Nytt. Yes. I'd love to find some silver and gold so I could build a habitat so I could just store some shit before going to an island. Yeah. That's very nice. Nytt! Du bare peiser på igjen ned i en tunnel. Bare, du fløy gjennom hele dritten for å togle alle Exploder Boys. Åh, oh, yeah. Altså, kan jeg gå ned, bare ned igjen nå? Kick. Jeg har litt lyst på Stasis Rifle også, for den er ganske dope. Stop giving me copper! I don't want your copper. Got these carrots. Fuck off! Jeg husker ikke. Dette er det som er så irriterende med at de driver og endrer verdenene. Jeg har sett den på ett tidspunkt nå, men jeg husker ikke. I just found it. Hva lette du til? The Knitting Boy. I think. Oh wait, I didn't found it. Never mind. Nytt. Den vulkan-greia som skyter ut sånn flammer. Yes. Ja, Tom, by the way, hvis du skal, hvis du spiller Overwatch, bare du må laste den nye Overwatch-updaten. Ja, jeg startet den i sted. Ja, ok. I am prepared. Fredo bare i speideren, vet du? Depression. Da-da-da-da-da-da-da. Oh, no. Anjet. Anjen. Nå kan vi se. Bare en proportion cannon nok, eller om jeg må ha en fire extinguisher også, for i så fall er jeg litt fucked. Bye. Be gone. Thought. Nå er alt mye kopper. Problem solved. Fucking sea glide fragment. Eat my dick. I'd rather not. They think of everything for you. Traveling to Hanamura. Det var litt rundt for den kom nå. I found secondary. Det er mer enn at den som er fra League er unbelgd. A quantum detonation! Did I miss it? Hva? 9, 8, 7, 6, 5. Nå må du dra og sperre sekten i dag, Axel. De andre skal ikke være med. Nytt! Holy shit, boys! Ja, hva er det, Axel? Ja, han gav ikke sånn, nei. Jeg spurte hva faen som
antatt av ham at jeg skal stikke snart, men jeg gidder. The Aurora now knitted. Når det starter? Hvis det starter 8. New blueprint, radiation suit. Hvor er det der en? Ned til byen, så dere burde vel dra snart. Ja, vi drar halv. Klokka er 5:00. Da burde du bare inn, ser jeg. I know. Ok. Da drar du ikke halv, gjør du det? Eller har du liksom bare en bag som du joinker på vei ut? Nei, jeg tar på meg litt klær, og så stikker jeg right now, altså. Jeg skal basically bare liksom bytte bukse, og så ta med meg en bag, og så er jeg klar, liksom. Shit, jeg fikk ikke gjort den der deathmatch-greia, jeg fikk ikke gjort den boksen. Jeg fikk faktisk på Blizzard World med det, da. Så... Good by stream. Nå kom til ditt map. Ja, Blizzard World. What? Har du ikke sett det? Jeg har hørt av det. What the hell? Jeg visste ikke det mappet kommet ut. Har Blizzard World mappet kommet ut? Ja! Hallo, hvorfor vil ikke Blizzard appen starte? De revealet og det på når Moira har kommet ut. Ja, jeg vet på BlizzCon. Jeg så det, men da var det, jeg visste ikke at det hadde kommet ut enda. I would like to play this. Same. Don't play it without me, I'm coming very soon. Jeg klarer ikke å oppdra Blizzard appen. Ja, du må oppdra Overwatch, så det er en ganske stor oppdatering. Var det? Ja, det var 500 megabyte. Det var 500 megabyte. Jeg kan min latte den litt fra før, fordi min tok litt lenger tid. Ok, boys, bye. Nei, men da, bye. Men du, men alle vet at Joachim sin bruker litt lang tid. Nei, ok. Jeg oppdaterte også i går, men det var ikke en så stor oppdatering, altså. Trying to find some sun. Fuck! Wow! Nytt. Wow, det... Men er det bare lille skins som kommer til, eller andre? Det er overflyt skins også, men det er sånn default skins da, så de koster ikke så mye. Men jeg så Reinhardt. Det er Sarah skin, og det er han som skinner, hva ser du? Ja, det er tre vanlige, og så er det tre, så er det rett legendary. Holy shit, det er han som skinner da. Hvilket da? Det der med den hatt... Det røde som var hvite. Med sånn der Kina-hat? Ja. Ja. Yeah. Og også Doomfist, Jesus. Det ser ikke ut som Doomfist. Det er fra WoW. Det var sånn Peder, han bare sånn der... I'll save and quit now. Nøyaktig hvor alt var fra, jeg bare... Oh, nice. Quit. Nice to know. Bye-bye!